Og et løyde ting I morgen kom at hugsa mine Jack og mine kort til arbeids. Kvært hette her merker at Jesus hin fyrste fødde fra tømmen deio. Så er det nøye hugsa at her som falsklærerne lærer pinsaner, tar falsklærende pinsaner som lærer til at Kristus døye andalia og vær punslaver av Satan og i helvete og vær så endurføddur andalia som den fyrste. Det passar ikke. For det første kveld sier Bibelen om hvordan Jesus døye. 4 Petrus brev 3:18. Han lå I deian og ligamenen, men var livande gjørdur av andanen. Vers 19. Vi kvarjen han òsne fjord og prætikar fyrir andanen som var I varvårslo. Han lå I deian og ligamenen, men var livande gjørdur av andanen. Det er også opptaver han livande gjørdur av andanen. Han ser and og ligamen sval blir røst opp. Det er også andi og sval han ser fyrir ur han ser ligamen, han ser ligamen døy, han ser ligamen døy. Det er døy. Og det var hele anden som vakte han opp etter. Da kom alt sammen etter, og alt levna etter. Og han fikk å durda gjørt likam. Men jeg fant det fram, jeg løyde, det stender Kolossebrevene at her, så for hikk jeg etter og fant det her, Kolossebrevene 8:18, fra 16. Eller fra 15. Som mynd hins av skjønnliga gods, hin fyrste fødde tja kvarjun skapninge. Hin fyrste fødde tja mer Jesus Kristus. Fyrste fødde ta merker til at han hever fremst og rang, og til sier sammenhenge, ta fann I, ta sa I morgon. Hin fyrste fødde tja, the firstborn of every creature. Den fyrste fødde tja kvarjun skapninge. Hver menneske som kan til liva, og hver en djaure, hver en øngle. Den første fødde Jesus Kristus. Han hakst. At han første fødde, det merker at han hakst. Øyne til at han den første fødde fra Tom Deie, som vi får lese her. Tog at av hånden var alt ting skapa, som I himne og som å gjøre, av hverjon. Hånden som mynden så skjønlig gods, Jesus Kristus. De som ikke sutja til at han god, de kjenner han slett ikke. Jeg har ikke sagt han feiren, han soneren. God god feir, god soner og god halvtje anten. Og som å gjøre skjønnlig og avskjønnlig, til det som sier der. Menneske og enklar. Hverst hei være seg trauner, eller herradømmer, eller fyrstadømmer, eller måtter, öll ting var skapa av honom og til hans herra. Og han fyrr enn öll ting, og av honom öll ting henga saman. Av honom öll ting henga saman. God skapa I åresøgnon, og Hebreerbrev 8 og 17 Peter 2:3 her aloi sier øysen til at alt vi hilde saman. Vi til samme årenon. Det var ikke helt det samme, vi samme årene som da skapar vi. Året heldet det saman. Av honom alt ting henga saman. Og han høvur likamsins, kyrkjunar. Hver byrjanen? Han byrjanen. Han alfa og omega, han byrjanen. Han ikke den første som god feir skapa I. Byrjanen av god skaparversen. Han byrjanen. Jesus Kristus han som byrjar I alt. Lær deg å skilja Jesus Krist, til som sier at du kan tala for han. Pinsa drumpar. Hin fyrste fødde fra tøymon deio. Hva merker det? Et og I öllum tingun han måtte heva, hina fremst og støvo. Tui han din fyrste fødde fra tøymon deio. Hva merker det? Hva tutningen av tui? Han døye. Og I Nudja Testamentet han den fyrste fødde fra tøymon deio. Han ikke den fyrste som der kan det dras opp fra deion. Men öll de som riser opp fra deion, han måtte dodge atter, og være så røst opp atter.
De blev røst av honom, og i Gamla testamentet blev det røst for at visa Guds allmått. Og Jesus gjør det for å visa sin allmått, og Peter gjør det for å visa Jesu allmått, et heilig anden jøgn Peter. Hette at Jesus en første fødte fra de deg, at røysa fra de deg så en føying. Det vil lukna vi det vil samarbeide vi en føying. Men tøtningen av det til at han skulle ha den første støv. Så året første fødte, det det som jeg vil si der, året første fødte i samband med Krist, merker til at han den første fødte tjåkon. Og det taler om rang, det sier her, det stender her, at i alle tingene han måtte ha den fremste støv. He might have the preeminence, det efst, overst, eminence, bedre av, han skulle ha den fremste støv. Så det som det merker, Jesus Kristus den første fødte fra de deg, merker til at han okkara første fødte. Han for hakste støv, fremste rang. Det heian åren. Det jo kraft av hvor han Han ikke gjørt og tilnakka. Han vær, og så lakka han seg, han avkladde seg, det store dården han i himmelen, til han sier at vi høyre hånd færsens og himne. Han avkladde seg henne, det vet jeg ikke stolt å si han. Han var gjørte mann og løyker, og var funnet som tænare, og var løyen alt det deia. Og så røyste god han oppater, og litt han oppater, og gav han alt det samme atter. Han Han, Jesus Kristus, Det vil jeg gjøre der morgen. Guds åre, ikke til at jeg sier det, men til at jeg vil liste for det. Det merker at han den første fødte, det merker til at fire mer og fire ter og fire øtlund han som har fremste støv, ånden roma for han. Fra at han deg, ja, han døg, og i Nye Testamentet han første røyser fra at han deg, og du varst. Du tar i opprørsnen hent for okkon, ta døg av et omgang til atter. Da onkur nu og vi røst oppa til lufs som onkur det hent. Det hent i øyne for Reinar Banke i 2003. 2003 og i Afrika. Og en mer var deg frutja det, han krasja i frontalt i et tre, og var sko over at tvøymel laknun, vaskaver, fikk vatten i øyrene, og vavdur her, og la øyne lukhuset, og trusja det her. Øysa kalder, støyndeir. Kona fann seg ikke i øysen her, hun finnes ikke lyfte fra gode om at nu skulle du vente kom, og her skulle du, God skulle verja deg, og verja deg fra slukon. Så hon fikk en mann som kørte sjukrabilen at for etter honom. Tar korten sjukrabil, kørte til her som møter hver så renner banke. Og tar finnes så på om å køre ned i kjattlaren, og trus menn før nyer her og sunko, og 20 minutter, og massera av han, og sunko, og bau. Og så blir han et åttna, og han andar, og han setter seg opp, og da først han spyr, hver baugarotland? Hendeslukt, ja, det hender. Hvorfor god det to tænner? Du evnokter, du papsa nissa du erst. Men det hender ikke bare voja hver, nær som helst, bare ta vid vilja det. God avgjer når det skal hente. Og han gjør det av korst. Halleluja. Jesus den førstefødte. Han min førstefødte. For at de deg, ja, han døg lika med noen. Men han var røst opp av andan. Og han får i andan, vi andan, nyer og vittnei. Han døg ikke andalega. Amen.